jeg blir 63 år nå, og denne gangen også det 63. ganger kommer jeg til tingrett i deres demokratiske land. Og jeg tror det også en falsk sak, fordi Italia sier at Mulla Krēkar har organisasjon til terror. Jeg har ingen organisasjon, jeg tilhører ikke til ingen grupper. Og jeg tror det også falske, ingen terror, ingenting, og jeg har ingen kontakt med Italia. Og det bare saken politisk sak. Jeg ikke redd de sender meg til Italia eller Guantanamo eller andre, fordi det kampen, jeg tror, kampen for min religion. Hvis du ikke redd for å bli sendt ut av Norge, hvorfor møter du ikke Italia i rettssaken? Ja, jeg forstår ikke. Hvorfor ikke på Italia, ager hukum der det? Ja, jeg vil ikke gå til Italia, fordi Italia bare som et land som vårt land, som Egypt, som Syria, som Iran, som Pakistan. Og også kanskje fra Italia de sender meg til amerikanere, eller til Jordan, eller til Irak, eller til andre. Men selvfølgelig jeg må prøve med loven i Norge, og min lærer. Jeg sier islam kommer fordi islam ikke som andre religion. Islam en politisk religion. Vi hadde våre system, vår visjon om universal, om livet, om human. Jeg fikk en e-post fra den italienske advokaten som hadde blitt kontaktet av italiensk politi i dag og hadde fått beskjed om at Mulla Krēkar var landet på italiensk jord og overført til et fengsel der. Det var sånn vi fikk vite om det. Han fikk ikke engang anledning til å ta farvel med familien, utifra en situasjon hvor så sent som i går så ble det anført at hans helsetilstand var av en slik karakter at det ville være farlig å sende han til et land med koronasmitte.